Brynepoddene. Brynepoddene, de har tatt turen gjennom Jøsingfjord og kommet til Eigersund, der vi er på Steinsnes camping, Asgeir. Og det er ikke ofte meg og deg har vært på campingtur. Nei, det er ikke ofte, og nå er vi her med full grill, og vi sitter jo her i grilldressene klar og skal grille en advokat. Ja, og vi håper jo selvfølgelig at advokaten ikke fakturerer oss etterpå, for det kan jo bli dyrt. Det kan bli veldig dyrt, det er jo taxi som blir rimelig i forhold. Men det er jo selvfølgelig Eigersund vi skal ha litt fokus på, eller bare fokus på i denne Brynepodden her. Og Espen Andersen, velkommen til Brynepodden. Tusen hjertelig takk. Espen Andersen, som advokat, så må vi jo litt som innom det. Hvordan er det å være advokat i denne byen? Er det mye kjeltringer? Ja, det er det vel strengt tatt overalt. Så det er en gjeng med svindlere og vinningsforbrytere, hele gjengen. Nei, det er egentlig et overraskende trivelig yrke til å være advokat i egen by, får vi vel egentlig si. Det er godt over all forventning å komme tilbake igjen for snart 12 år siden. Så jeg trives godt med rollen min. Det gjør jeg absolutt. Men fortell litt om hva slags type advokat du er. Jeg er en juridisk landhandler, der du egentlig kan komme og få hjelp til det allermeste. Så jeg driver mye med fast eiendom, med arv, skifte, reklamasjon, kjøp, salg. Og så er jeg fast forsvarer også for Sør-Rogaland tingrett og Gulating lagmannsrett. Med trygge hender her. Det er vi absolutt, nå har vi forsvareren med oss, ja. Altså det er bra. Men hvis vi skal gå litt i angrep, så kan vi jo spørre litt om at du reiste jo selvfølgelig ut og tok jusstudiet, og etter som vi har fått hørt her tidligere, så var du i Oslo og gjorde det. Kan du si litt hvordan det var å forlate Eigersund, og hadde du trodd at du skulle vende tilbake? Nei, det hadde jeg ikke. Jeg husker enda jeg sto på togstasjonen sammen med min mor, skulle ta toget til hovedstaden. Jeg hadde 3 bagger med meg, det var det jeg hadde med klær. Jeg hadde leid en kjellerleilighet på Lille Aker i Oslo, som jeg hadde vært sitt på, og syntes at dette her sto egentlig godt til, rett med siden i trikkelinja, så det fant jeg jo fort ut var en liten bom. Og begynte da på jusstudiet uten å kjenne en sjel. Så ble det egentlig 5 utrolig kjekke år. Jeg trivdes veldig godt i Oslo, og hadde egentlig alle planer om å bli værende der. Så ville tilfeldighetene det at jeg ble kjent med en dame som også var fra Eigersund, som lokket meg for så vidt i denne retningen akkurat når jeg var ferdig på jusstudiet. Og så var jeg på en fotballtrening da hjemme den sommeren jeg var ferdig uteksaminert, der det kom noen bort til meg og sa at advokat Stokkeland i Eigersund, der har de behov for ny advokatfullmektig. Kan du tenke deg å komme ned og snakke med Asbjørn da på mandag? Og det gjorde jeg. Jeg møtte opp der, og han spurte hva jeg tenkte for noe, om jeg hadde lyst på en jobb, og sa jeg at det hadde vært hyggelig. Ja, men da begynner du øyeblikk. Espen, jeg tenker litt også med dette her, å forlate en småby som Eigersund, der alle kjenner alle, og komme inn i storbyen Oslo, der kanskje du var en stor fisk i en liten dam i Eigersund, med tanke på karakterer og den slags, og så kommer du i Oslo, og så er det 100 andre, så det er fra andre kanter av landet, som er på en måte samme typen, men du kjenner igjen liksom fra andre kanter. Ja. Er det litt vanskelig? Det er jo noen som velger å bare bryte tvert med det miljøet det kommer fra å gå inn. Men jeg tenker litt sånn perspektivmessig når du ser når du kommer tilbake og igjen bosetter her. Ser du det perspektivet? Og ja, absolutt. Og det var jo, jeg var en fryktelig liten fisk. Jeg var i et verdenshav, jeg var ikke bare i en liten damme en gang. Så jeg følte meg lost. Jeg hadde 2 stykk fra Eigersund som jeg hadde flyttet bort der til jeg kjente, så jeg kunne ha kontakt med. Og så var det egentlig bare det å ta rennefart og hive seg ut på det. Jeg hadde ingen av de sosiale arenaene jeg var vant med. Jeg hadde ikke fotballklubb. Jeg hadde ikke musikk og kulturliv som jeg er opptatt av. Og ingen av vennene mine på det tidspunktet besluttet seg for å flytte der til. Så nei, absolutt. Men du søker jo noe annet når du kommer hjem til Eigersund igjen. Da er det kanskje det at fisken vokser litt, og dammen blir litt mindre. Hvordan ble din inngang til kall det frivilligt arbeid her i byen? Ja, den ble egentlig at tilbake da i 2008, når jeg var ferdig, så man kan ikke akkurat si at eik lå brakk, men på sett og vis så var vi i hvert fall inne i en ganske god bølgedal.
En sleit med engasjementet. Det var nok en tid der det var behov for å få inn nye folk. Og rundt 2008 så var det en del folk som hadde kommet tilbake til Egersund og begynt å ta tag. Der er blant min bror, som jo for så vidt bodde her hele veien, Kenneth, som er daglig leder i klubben. Han hadde engasjert seg i styret på det tidspunktet der, og spurte da om jeg også kunne tenke meg å være med i styret og stell i klubben når jeg flyttet tilbake igjen. Og så har jeg vært det helt siden jeg flyttet hjem igjen. Når en tenker på returen og engasjement, og du sier det, dere var jo relativt unge når dere trådte i gang med dette, men dere kom i gang en gjeng i grute for dere satt ved et par øl og diskuterte litt hva dere vil og hvor dere skal hen. Altså, hva var utgangspunktet der? Nei, utgangspunktet som vi i hvert fall hadde var det at dørene måtte åpnes til husarbeiden. Vi følte det at det var få som hadde nykkel til klubbhuset. Det trengtes rett og slett en ny giv. Vi hadde dårlige treningsbaner, det var dårlige og kummerlige forhold. Og vi så det at, vet du hva, vi fikk jo i utgangspunktet frie tøyler. Gjør egentlig akkurat hva du vil, og vi var jo fotballgalskap. Så det var jo bare til å begynne en plass. Og så får vi jo folk med oss på dette, og det var jo det som var så gale. Og etter hvert så begynte en å få næringslivet med seg på dette, en begynte å få medlemmerne med på det, og så derifra hegelig ballen rullt, og ifra å være en, det vi i hvert fall kan definere som en breddeklubb, til nå å være en toppfotballklubb. Ja, det er jo den høyeste rangerte på denne turen av klubben, men jeg tenker det er i 2008 der, dessen gamle som hadde vært med tidligere og så sa at alt var så mye bedre før. Fikk dere mye motbør, eller var det bare sånn at nå er vi kommet så langt ned at nå gjør hva dere vil? Nei, det var nok egentlig litt begge deler. Jeg tror nok de så litt på denne her en ungdomlig pågangsmode, litt med sånt, hva er det dere tror at dere kommer her for? Men samtidig så var det nok mange som så med en lettelse på det at det skulle komme en avløsning, for dette var folk som fortsatt hang igjen og var engasjerte, som var engasjerte når far til meg og Kenneth var engasjerte tilbake sånn på 80- og 90-tallet, og det var den gjengen som fortsatt hang igjen når jeg kom tilbake i 2008, det vil si, vi kaller det restene av den gjengen der, for mye av det hadde jo skallet av etter hvert. Så jeg tror det var litt sånn skrekk blandet fryd blant enkelt å se at det var noen som kom tilbake og ga gass på en helt annen måte som ikke hadde vært gjort tidligere. To andre som ga gass på denne tiden, og det er to brødre fra Kosovo som dukket opp i Egersund, og som på en måte er noe av det største han har sett vel i byen. Kan du si litt om Berisha-brødrene og det du så på de der to små karene som de var den gang? Ja, for det var de jo. De var jo egentlig litt sånn på den tiden når jeg var i Oslo, og jeg hørte jo om Veton og Valon egentlig. De sto på idrettsmarkedet, og forskjellen på deg for mange andre var at jeg tror ikke det var det å drive organisert trening som var det viktigste for deg, men de var på idrettsmarkedet fra morgen til kveld, spilte fotball konstant, om det var med et jentelag som plutselig skulle trene, om det var et guttelag, hva som helst, så prøvde de alltid å slenge seg med på dette. Så at de ble gode tror jeg ikke bare vi skal tilskrive det at vi hadde et vanvittig bra treningsopplegg. De hadde en indre driv og et indre ønske om å bli veldig gode fotballspillere. Og så kan det jo sammenlignes med den gjengen som da tok over Eik på det tidspunktet. Vi hadde et ønske om å bli en større fotballklubb enn det vi faktisk var, uten at vi skal sammenligne talentene på andre måter. Men den samme driven var der nok mot noe. Men jeg må litt innom det, vi snakker om bror din Kenneth Andersen som har vært daglig leder mange år, men så tenker jeg det, så kan jeg jo høre liksom stemmene på en kunde her som sier at ja, nå råtte de seg sammen, du begge i styret, han ble daglig leder. Det må jo ha gått litt snakk. Det er veldig lite. Og jeg tror egentlig det var litt dette her som har med frivilligheten egentlig å gjøre, at jeg tror veldig mange egentlig for det første er glad for at de selv slipper, at det er noen andre som faktisk går inn i ting frivilligt og ønsker å gjøre noe. Så var det nok kanskje jo litt sånn skadefrid håp om at de kanskje ikke helt skulle lykkes, har nok jo vært der for enkelte. Men stort sett egentlig så har en blitt heia fram, en har det altså. Og en har opplevd mye positivitet, for stoltheten rundt Eik ligger jo i Egersund, og det at klubben da begynner å gjøre det bra tror jeg egentlig var nok til å veie opp for at, vet du hva, bare la den gjengen der herje, for dette her ser ut at det går greit. Frivilligheten langs Riksvei 44 er i samarbeid med
Rogaland Fylkeskommune, Sparebanken Sør og Reimer Lode AS. Det som er litt spesielt med denne tida her, det er at dere Kniven, det er med den andre lokale klubben som er en helt annen plass i dag. Fortell litt om det, og hvordan var det? Var det den gang? For å si sånn, i min oppvekst så var det jo ekstremt. Forholdet spesielt mellom Eik og Eiger var jo et rent fiendeforhold. Jeg er oppvokst med det. En far som jo på sin tid var formann i Eik. Det var så gale at når enkelte fra de forskjellige klubbene stilte til valg, lokalvalg her, så kunne du være sikker på at de ble strøkne av folk fra den andre klubben. Så det, ja, det var ikke enkelt for et Eik eller Eiger-medlem å bli velgt inn i kommunestyret på det tidspunktet. Det var det ikke. Men da lå klubbene egentlig ganske likt, bytta på egentlig om å være best i byen. Og så hadde du egentlig utkantklubbene da, som var Sokndal og Hellvik og Bjerkreim og Helleland og disse lagene her. Og det som jo var annerledes da, var jo at det var disse klubbene som var tilfangne til Eik og Eiger på det tidspunktet med å få spillere. Da var det helt naturlig å hente folk fra Sokndal og Bjerkreim og alt dette, og fra Moi og rundt forbi. I dag så går det jo dessverre fryktelig mye lenger for å finne lokale talenter som kommer seg dertil opp på det nivået der. Og ikke minst så har jo forholdet til Eiger blitt et helt annet. Det kan jo også ha noe med egentlig at nivåforskjellen på et gitt tidspunkt har blitt så store som han er blitt. Men jeg tror egentlig alle klubbene på sett og vis har vært avhengige av hverandre for å drive det fremover. Og så har jo Eik, håper jeg, tok de stegene som vi gjorde på et tidspunkt, som gjorde at vi har kommet til Hestehovet før. Men det skal ikke mer det enn at det kan være om 5 år så kan rollene være snudd. Så fort kan ting egentlig skje i fotballen, og det er bare til å se på andre klubber rundt dere som var på samme nivå når Eik rykte opp for 10 år siden. Ja, det var litt det som var inngangen til spørsmålet også. Du hadde jo Ålgård, Sif, Klepp, Randaberg. Ja. Hvor er det i dag? Men sånn, når du ser det uten, hvorfor, det er klart det er håpløst spørsmål, men hvorfor tror du de ligger på nivå 5 i dag? Nei, mye har det nok med ildsjelene å gjøre. Det er klart det er vanskelig for meg å vite hva som skjedde rundt forbi på de fleste plassene. Noen hadde litt kunstig åndedrett ved at de fikk tilført mye midler veldig fort, og tok de byksene som de gjorde på grunn av det. Og så har du egentlig at det går en sånn naturlig utskifting av folk og engasjement i gjennom klubbene. Og det kan godt være at Ålgård er på vei opp igjen om 5 år. De trengte den tiden på å flytte seg til nye stadion og omgruppere og få nye folk på plass. Men det er tøft å drive fotballklubb, det er det. Og det er en annen virkelighet å drive fotballklubb i dag enn det det var bare for 15 år siden bak i tid. Hva tenker du om engasjementet rundt klubben? Du sa at det lå litt brakk. Er det kun en snakk om generasjoner her, altså forskjell på generasjoner? Og det var ikke veldig vanlig i lokalfotballen heller at det kom en sånn unge, ny gjeng som ville ta tak, for det har vi ikke sett mange andre med. Nei, og det tror jeg heller ikke en har. Og jeg tror egentlig det at vi kan ikke akkurat si vi var en kameratgjeng, for det er litt spennende i alderen. Men jeg tror det at du på et eller annet gitt tidspunkt så klikket den gjengen som da startet opp og fikk dette til å fungere og fikk høre egentlig for tanker og synspunkter, fikk ballen til å rulle. Og det er ofte det som du trenger noen som starter det hele, og så genererer det egentlig mer entusiasme utover i rekkene. Og det er tilbake igjen til den tiden der, ser en tilbake på 2000-tallet i Eik, så var det, der var gjerne 50 mann på kamp og så på. Og det er klart, vi spilte mot Klebe og toerlaget til Ålgård og litt sånn, og tapte så 6-0 vel for Ålgård 2 for 15 år bak i tid. Så jeg må bare skyte inn der, dette vet ikke du, Asger, debuten min på Klebe, første målet skåret jeg faktisk på Husabø, så det kan jeg bekrefte det, ja. Jeg tror det ble 1-1 den gangen. Ikke sant? Det er jo gode minner, men dere er jo virkelig tok et steg, og det er jo du en del av æren for, men hvor vanskelig var det den gangen å få de rette folkene med deg? Det gjelder bare hvis du bare retter mannen som spør. Det er jo egentlig det som er utfordringen. Du må ha et produkt som du kan selge til noen.
Og så var det egentlig ikke det store problemet for folk engasjerte, for det en egersunder er lett antennelig når du bare kommer med det rette til han. Men det har vært utfordringen knyttet til næringsliv og dra det i gang. Det å skape og prøve å skape en toppfotballkultur, for klubben har jo aldri vært i nærheten av det å drive på et sånt nivå som det en faktisk gjør i dag. Og jeg tenker nok at som klubbstruktur så henger vi fortsatt noe etterpå hvor en der en egentlig skulle ønske at vi har vært. Men samtidig, vi har tatt vanvittig store steg. Vi har folk ansatt nå som vi aldri har hatt tidligere i historien. Nei, jeg tror at jeg som klubb er godt rustet for veien videre, det er en. Og så tror jeg også at snart er vi på en sånn en periode hvor det er moden for at det kan komme en ny generasjon av oss for 15 år siden, at vi begynner å se en overlapping på nye folk hos oss. Hvis dere ser på disse årene i PostNord eller annen divisjon som det heter før, så er det jo to ting som mens utdannet har bitt seg merke i. Det ene er stor turnover i spillersalen hver sesong, og ditto på trenersiden. Mange prediker stabilitet og la folk jobbe over tid, men er dette noe bevisst, eller er det bare tilfeldigheten som har gjort at treneren for eksempel har forsvunnet en sesong og to? Ja, det er nok egentlig noe med at for det første så er det folk som har sett på oss som et springbrett. En del av de trenerne som har vært her har jo ikke bare forsvunnet ut på grunn av vi har ønsket det. De har faktisk kommet seg videre i livet og velgt trenergjerninger på høyere nivå og andre plasser. Og så har det selvfølgelig vært ganske god gjennomtrekk av spillere. Og der har vi jo prøvd å lede selv litt forklaringen på det. Og vi har vært for dårlige. Hvis det er en ting jeg i hvert fall skal ta selvkritikk på som klubb, er det at vi har vært for dårlige til å produsere egne folk de siste 5-8 årene. Der har vi ikke lykkes i den grad vi skulle ha gjort det. Og så skyldes det mye plassen vi ligger på. Vi må ta innover at det er fortsatt Egersund vi snakker om, med 8000 innbyggere i selve byen, 8-9000. Vi har ingen høyskole, universitet å tilby folk. Det har de i Stavanger. Og da får vi egentlig litt folk der etter. Det er folk som er her for å enten få start på karrieren sin, og de er her for å tjene til livets opphold, ikke for å studere eller gjøre sånne andre type ting. Vi får ikke 500 nye studenter hver eneste høst. Vi må ut og finne de folkene hvis vi skal være på det nivået som vi er på i dag. Men nå er vi jo i søndre delen av Rogaland, og føler du altså mentalt for folk fra Stavanger for eksempel, så er det de 5-6 milene til Egersund er mye lengre enn Egersund skal inn opp. Ja, de er dobbelt så lange, om de ikke er trippelt så lange. Og jeg merker jo det selv i mitt yrke, når jeg kommer til Stavanger og sier god morgen hvis jeg er i en rettssal eller skal i et møte, eller at du kommer helt ifra Egersund, du, ja. Ja, så det tok meg hele rett over timen å kjøre inn her til. Det gikk helt fint. Men det er nok mange som ser på dette som en veldig lang distanse ned her til. Og det er klart, der er fortsatt et tilbud i Egersund som mangler, der er det, og som gjør at vi hadde vært mer attraktive for folk, hadde vi hatt det idrettslinja, disse type tingene i byen. Men hvis vi skal zoome litt ut, da, tror du det er gjengs for hele Dalen-regionen? Vi snakket jo litt her tidligere om at det ikke bare går til Helleland lenger å plukke folk og talent. Nei. Og er dere våre gode nok til å signalisere ut i den umiddelbare nærheten at dere kunne hjelpe deg også opp litt, kanskje? Nei, vi har ikke vært flinkere der heller. Det har vært bruddstykker, og det er jo egentlig en del av det jeg sier, at vi har ikke vært flinke nok. En ting er i egen klubb, men som egentlig region her nede, har vi vært for dårlige til å hjelpe hverandre opp og frem. Det har blitt litt mer den gamle tankegangen, at vi sitter på hver okka tua og driver med hver okka. Og så er problemet jo det nå at vi ser at nivåforskjellene har blitt så himla store. Det er klart det skal mye til for en kar som nå spiller på Helleland vel i 6. divisjon, eller Helvig, eller disse lagene her, å komme og i PostNord og virkelig levere varene. Det skrittet der er langt opp der til. Og da må du egentlig heller gjøre det sånn at de kommer tidligere inn i klubben og egentlig med på den utviklingen fram, og egentlig komme inn i ungdomsfotballen og begynne å bli med der. Men der ser vi den naturlige frafallet som mange andre klubber også ser. Vi sliter med å holde på ungdommene mellom 13 og 19 år. Det er der frafallet dere nå er størst som klubb. Vi mister mye ungdommer, men vi vokser i kategorien 5-12 år. Der har vi en økning i medlemsmassen dere nå.
Men for din egen del, Espen, var du noen habile fotballspiller? Jeg var vanvittig bra. Jeg ble bare ikke oppdagt. Ja. Du en av deg, ja. Jeg en av deg. Nei, jeg holdt ut til guttefotballen. Jeg sto i mål. Og når du da kom opp og skulle spille elverfotball og er 1,70 høye og står i mål, da blir det målet der svært, altså. Så jeg fant ut at jeg ga meg på topp, så verden har jo aldri fått lov å oppleve meg skikkelig. De har ikke det. Men jeg var grevlig god på små mål. Ja, ja. Jeg får si sånn, jeg vet ikke om fotballverden har gått glipp av så grevlig. Nei, jeg tror ikke han egentlig er det. Det er han ikke. Men det er klart, dette med frivillighet i en by, vi snakket jo med tidligere med Johan Åkre her, er det noe der med dette bygdedyr, så du sier at jeg håper det ikke lykkes? Altså, prøv å sette litt ord på det, på dette her. Janteloven har jo alltid vært oppe til diskusjon i en by som Egersund. Og jeg tror egentlig Egersund er liksom den perfekte størrelsen der janteloven egentlig kan leve ganske godt hvis han får fritt spillerom. Det er nok mer åpent og friere i byer der en ikke har så nære relasjoner til hverandre. Så fra bystørrelse på Egersund og nedover, der lever nok til dels janteloven ganske godt. Men så har vi jo da, skal vi si det sånn, Egersund er blitt en del av verden, det er jo. Vi har sett mer enn ting som ligger forbi Krossmoen. Så vi har jo sett egentlig at det finnes noe annet der ute, og skal vi klare å utvikle oss selv, så må vi se noe mer opp og frem. Vi må ha et ønske om å lykkes. På næringslivssiden vokser egentlig mange bedrifter frem i Egersund som lykkes. Så jeg tror nok egentlig det at bygdedyret og janteloven hadde bære levevilkår i Egersund for 20-30 år siden det han har i dag. Du var inne på det når dere liksom ga litt gass der, så var næringslivet var litt seine med på avtrekkeren. Ja. Hva tror du det skyldes? Nei, det er jo aldri vært en sponsorkultur, og det er jo en ting en snakker om toppfotballkultur og toppidrettskultur. Men så er det noe med det å se verdien i sponsing på det nivået som trengs for at noe sånn som dette her skal drives videre. Og vi har utrolig mange bedrifter i paraplyen som er sponsorer i EIK, som er vanvittig takknemlige for, og som bidrar med midler som egentlig ligger over evne for mange. Og så har vi til gjengjeld slede med å få skikkelig gehør hos de store aktørene og nasjonale aktørene som finnes i Egersund. De har vi ikke helt klart å knikke koden hva som skal til. Der hadde kanskje et opprykk til Obos-ligan vært med og hjulpet det litt mer og fått de jo mer på banen. Du har jo vært leder i styret nå i siden 2000 og... Ja, nestleder. Nestleder, nestleder har jeg vært siden jeg kom med i styret i 2008 og ble nestleder sånn i 2010-2011. Jeg husker ikke, det begynner å bli mange år siden nå. Men så er det det, hva er det på en måte så driver deg? For dette er jo et ulønnet verv, det er masse jobb. Ja. Hvorfor gidder du? Nei, det lurer kona mi også på, til dels. Jeg har ikke spurt meg spørsmålet selv, også, hvorfor gidder du av og til? Så er det det jeg liker, og jeg har et overskudd å gi tilbake igjen til byen og mine omgivelser. Og jeg lurer på hva jeg skal fylle dagene mine sånn sett med, hvis jeg ikke skulle dreve på med noe. Jeg liker å spre engasjement og glede rundt meg. Og derfor var det en helt naturlig ting for meg å prøve å gi tilbake til lokalsamfunnet i form av aktivitet for barn og unge. Men samtidig er det nok en bøyg for mange egentlig. Mange ser nok litt sånt skrekk og redsel på det at du skal sitte i et styre, du skal styre vervet, og hva egentlig fyller med det av forpliktelser, og du må sikkert ha mye kunnskaper og alt mulig. Men det er utrolig hvor langt du kommer rett og slett, bare med pågangsmod og engasjement rett og slett. Det er ikke alltid det trenger å stå på, du trenger ikke ha så mye kunnskaper på forhånd. Det er veldig mange som vil lede deg på veien hvis du bare er åpen for det. En slags refreng langs denne turnéen vår har jo vært det at det er veldig vanskelig å få folk til å sitte i styret og den slags. Og hvordan er situasjonen for dere? Han er nok like. Vi er jo slite med det. Og vi er nok en gang en så stor organisasjon og en så stor klubb litt nå at folk ser nok enda mer med frykt egentlig på å ta et styreverv hos dere. Selv om... det hadde vært veldig hyggelig om der sto 13 mann og bankte på årsmøte og sa at jeg vil gjerne sitte i styret hos dere. Men det gjør det ikke, og det må vi bare erkjenne at det er jo et problem.
og vi vet ikke helt hvordan vi skal klare å lokke folk til det heller. Men mye av det ligger jo på, der er en forventning hos mange i dag om at du skal sitte igjen med kroner og øre for ting. Og for å si det sånn, du blir ikke rik av dette. Det gjør du absolutt ikke. Tenke litt videre, så nevnte du dette med 13-16-åringer, altså smågutt-gutt. Småjenter og så videre. Ja. Den såkalte mopedalderen, som vi kalte det for før i tid. Og, er det utfordringen her? Altså, da tenker du, det er enda en del frivillige trenere av den slags, og en har ikke fått inn i det profesjonelle rammene, men er Eik litt i spagaten der, at de ikke helt har bestemt seg hvor de skal gå for å bygge opp det som kommunen har? Ja, vi prøvde jo egentlig det. Vi har ansatt folk nå som har mer ansvar egentlig for den aldersgruppen 13-19 år, med personer som er lønna, og prøvde egentlig å gå vekk fra den foreldremodellen på de årstrinnene som egentlig ligger der. Men samtidig, da er vi nok en gang tilbake på det å finne folk. Det er klart, det er ikke for alle å ha et trenerliv i alderen 13-19 år i Egersund. Det har sine begrensninger, og du er prisgitt at du har den engasjerte far eller mor som er villig å ta i et tag rundt disse. Men ja, absolutt. Vi er en relativt stor klubb, men vi er samtidig alt for små når det kommer til det å ha store, nærmest ungdomsavdeling med spillerutviklere og egne trenere som er heltidsansatte, som vi ser gjerne hos Viking og til dels Bryne og andre klubber, som kan satse på helt annet vis. Tenk litt på det vi ser på tilbakemeldinger. Vi hører jo alltid om øvrige foreldre, sant? Nå er jo jeg så gammel at jeg husker når iPhone og dette kom. Før dette med sosiale medier, så måtte mor eller faren stille opp på trening eller på klubbhus og gi sin beskjed, men det skjedde jo stort sett aldri. Nei. Men nå gjør det det. Tror du det også har litt å si at det ikke folk er i styrevær, for de får allikevel ytre seg på andre plattformer? Sosiale medier, ja. Tastaturkrigerne finnes jo der ute, de gjør jo det, og det er jo kanskje noe av det folk frykter med det å faktisk ta et sånt type vær. Jeg pleier å si at kjeft er gratis, men det er ikke alltid veldig kjekt å stå i den stormen når det er noe som skjer rundt i en sånn type klubb som det. Og så har du det at, som du sier, du kan bare egentlig klikke deg inn på lagsiden din og skrive kommentaren. Du trenger ikke få lappen i hånden lenger. Du får den på i Spond eller Facebook eller Messenger eller hvor den er henne. Men jeg tror nok mye av det handler om tidsbruken og tidsperspektivet, tidsklemmer, ønsker om mye selvrealisering og alt dette her, som gjør at så noen ting som dette her blir prioritert vekk på grunn av det krever tid av deg for å være med på det. Men det er litt sånn også, vi har jo veldig mye mer fritid nå, eller hvis du ser på foreldregenerasjonen vår, så jobber det mye mer. Ja, og det er det ikke tvil om, men klart, den fritiden dere skal jo fylles med alt det som du ønsker å bli egentlig. Så det er klart, du skal være i 3K-en, du skal gå på treningsstudioet, du skal springe toppturer, du skal plutselig begynne med alt mulig slags kakebaking, og jeg vet ikke hva det er folk ikke holder på med for noe opp i øynene. Og tidligere så gikk du på arbeid, kom hjem, fylte ungen din på trening og gikk hjem, og så var liksom det var det som egentlig var dagene som gikk. Espen, nå er det litt et sånn åpent spørsmål, så det ikke skal du ha svar på, men Egersund var jo kjent for å være i store fiskerihavn, og Fajansen, som var liksom to flaggskip i byen, to ulike kulturer, vil en si, arbeiderkulturen mot fiskerikulturen. I hvilken grad sitter dette igjen ennå, og hvordan har Egersund endret seg i de årene som du har begynt til? Ja, det er klart nå, jeg er jo såpass ung da, at jeg var ikke født når Fajansen stengte dørene. Selv om Fajansen var en stor del av min familie sin tilblivelse egentlig. Vi hadde både 3 og 4 generasjoner av min familie har drevet med fajanseproduksjon, og jeg har faktisk gjort det selv også. Både meg og Kenneth har vært fajansearbeidere etter vår far som drev et fajansestøyberi her i Egersund og produserte alkemugger og ekøn og alt mulig sånt. Men forholdet til akkurat til det
tror jeg egentlig ikke folk tenker så mye over lenger, og fiskeri er det heller ikke veldig mange i Egersund som driver på med lenger. Selv om jeg er utrolig stor fiskerihavn, så er det nå så industrialisert at det er ingen som har egentlig nesten sin yrkesplass lenger inn forbi fiskeri i Egersund. Så, og det er klart, fiskere er ikke akkurat den ideelle fotballspilleren, for de er ute på det havet så lenge om gangen at vi får ikke brukt dem. Så... Vi kan ikke lokke med det heller, fiskekvoter for å komme og spille feik, det funker dårlig. Pluss det er jo ganske julbeint, det er blitt også etter hvert. Ja, det er jo nettopp det, så vi sliter med det jo, rett og slett. Men det jeg tenker på, det er jo at du hadde på en måte to sterke organisasjoner som samlet folk, og i dag er det mye mer pulverisert, det er småindustri, det er rundt forbi. Egersund som plass ligger samlet som det var, for det er jo kjent for å være ganske sterk lokalpatriotisme i dette området. Ja, og det med nok en gang, jeg tror vi er mer og mer sånn som er på vei vekk ifra det. Jeg tror ikke han står like sterkt som han en gang gjorde. Selv om Egersunderen er stolt av Egersund, det er han, og du kommer ikke å pelokke på nasen. Det gjør du ikke. Men samtidig så må vi innse det at vi er i 2022 nå, og nok en gang, jeg tror egersundere flest sitter at det finnes en verden både sør for Flekkefjord og nord for Ålgård. Så vi vet det er noe mer der ute, og vi har blitt en del av verden i Egersund. Vi har det. Jeg tenker litt sånn fremover, vi snakker om der er utfordringer med for frivillige. Hva tror du... Egersund, både som by og tettsted, og ikke minst idrettsklubb, hva blir det største, må du si, faresignalet fremover, tror du? Nei, det er egentlig til å prøve å demme opp ifra det at en mister medlemmer. Og så må en egentlig se på hvor mister en egentlig medlemmerne til. Og det hadde vært, for å si sånn, det hadde gjort meg lite hvis jeg så at medlemsmassen økte på tennis og volleyball og speider og Røde Kors. Faren er det å miste de ut i ingenting. Og det er vel egentlig det en ser på som utfordringen for deg mellom 13 og 19 år, at vi ser at vi mister de ut til ingen verdens ting. Og vi ser det spesielt egentlig på de som nå flytter vekk og blir studenter rundt forbi til de store byene, der det tidligere var da vanlig at studenten meldte overgang til en klubb som gjerne fantes i Oslo, Stavanger, Kristiansand eller dette her, så spilte de gjerne på omtrent samme nivå når de var studenter, så kom de hjem til Egersund og var da fortsatt fotballspillere. I fjor så tror jeg vi meldte overgang for en eller to stykk til noe studentidrett. Og resten slutter rett og slett med organisert idrett. Og der er det skjedd noe som er, håper jeg, farligt i den forstand at du sliter jo med egen rekruttering da, at det er de som flytter vekk fra Egersund, kommer ikke hjem igjen som fortsatt idrettsutøver i en eller annen form. Men vi kan jo bare bekrefte det fra min tid i lokalfotballen, der kom alltid noen studenter inn på laget, og det var jo kjekt både sportsligt og sosialt, men hvorfor det er det noen peak der du ser der begynte det, eller der skjedde det noe? Nei, jeg tipper du kan gå 5-10 år bak i tid. Men helt egentlig om du kan sette deg i sånne generelle strek, det tror jeg er vanskelig. Det har vært en glidende overgang. Mer og mer over det at det har blitt mer normalt å trene individuelt. Der du gjerne tidligere hadde treningsøkte de på fotballbanen eller på håndballbanen og sånn, så foregår det nå på et treningssenter. Der du står og hiver på deg vektene, eller springer på den møller, eller synes at det er kjekt å gå på, jeg håper å si, spinningtimer og sånn, og aerobikopplegg. Men i stedet for å drive organisert idrett. Så jeg tror at idretten sammen må, jeg tenker det er ikke bare fotballen, idretten sammen må prøve å knikke koden for å gjøre at, hva kan vi gjøre for at det blir aktuelt og spennende for folk å stå i idretten, lenger enn det de gjør i dag. Men dette er jo litt tilbake til det vi har snakket om noen ganger i denne podcasten, med dette med pulverisering av fellesskapet, og øve på det individuelle, individet og egoet. Er det noen tendenser der du ser rundt i Egersund og rundt i idretten, og på frivilligheten, at det handler mest om meg og mitt, og spesielt i den generasjonen som vi er en del av? Ja, altså vi er jo egentlig typisk den generasjonen egentlig, og nedover, for det er klart, vi blir jo igjen forbildene for våre generasjoner nedover, så det er liksom, ja, hvor skal dette snu igjen, og hvor skal vi egentlig klare å vende det tilbake igjen til denne fellesskapstanken om at det å være en del av et lag og en del av en klubb er gøy,
og ikke bare leve individuelt. Men jeg tror at det er et ufattelig sånn komplekst spørsmål som du ikke finner et generelt svar på, for det følger jo ofte trendene i samfunnet generelt. Og jeg tror egentlig det at du må ha en generell samfunnsutvikling og en bølge som da slår tilbake igjen mot at det er det som blir hippt og kult igjen. Du trenger noen trendsettere som gjør at det blir aktuelt. Du trenger en Erling Braut Haaland eller noen som gjør at fotball eller håndball, du ser det jo typisk når norske idrettsutøvere gjør det bra, så får gjerne den idretten der et oppsving. Og derfor er vi egentlig avhengig av at nasjonal idrett gjør det bra i verden for å bli gode forbilder, for det nyter egentlig grasrotet godt av ungdommer som har lyst, og barn som har lyst til å bli som de store stjernene. Tenker du at det også har preget frivilligheten? Tror du det er vanskeligere for folk som er i 40 år og 30 år til å ta et tag nå enn det var for eksempel for 20-30 år? Ja. I utgangspunktet så skulle det jo ikke være mer komplisert. Jeg tror mer det har med holdningen å gjøre. Og en ser det egentlig når en kaller inn til dugnad. Det er klart, nå skal jeg ikke arrangere Lucky Ball Cup nå førstkommende søndag. Det kommer til å være mange tusen besøkende til idrettsmarked. Flere hundre frivillige skal være engasjert i dette her. En kan ikke ta det for gitt lenger at det er så lett å fylle opp de dugnadslistene lenger. Og egentlig ofte så fyller egentlig det dugnadsspørsmålet nå, fyller ofte et spørsmål, ja, men hvor gir det meg, eller hvor gir det min unge tilbake igjen, dersom jeg går denne dugnaden? Der det tidligere var en tanke om at jeg går med dugnad, det gjør vi for klubben. Nå går jeg dugnad for min unge, og min unge skal ha noe igjen for at jeg går den dugnaden. Og det er klart, som klubb så er jo det på grenser til bondløst fortvilende å alltid bli møtt med det spørsmålet, ja, men hva får jeg igjen, i stedet for, ja, men hva kan klubben eller fellesskapet nyte godt av dette her? Men utfordringen er jo der, det som du sier der, hvis jeg sier det sånn, ja, men det går jo kun til betalte A-lagsspillere, den er jo også en utfordring. Men har på en måte pengene i norsk fotball, ikke bare i Eigersund, men har det også gjort noe negativt? Å ja, og definitivt. Vi merker nå, hvis den skal gå tilbake til spørsmålet, så du egentlig en knekk noen plass? Ja, vi så nok egentlig en knekk på det tidspunktet jeg begynte å ansette folk til å jobbe. Vi ansette Kenneth i daglig lederstilling 100%, og etter hvert så fylte det på andre også, som var ansatt i 100% stillinger. Og svaret fra frivilligheten ble jo ofte det at den bare retter pekefingeren mot de som du betaler lønn til. De får jo gå og fikse dette her. Men det er begrenset hvor mye en eller to mann kan rekke over i løpet av en arbeidsuke eller i løpet av et arbeidsår. Det var ikke det at vi skulle legge ned frivilligheten, men det ble nok, for mange så ble nok det en enkel skydeskjeve å rette det egentlig mot de ansatte og si, dere har så med penger nå, at det får, dere får bare kjøpe dere ut av dette her. Men jeg holder på å si, i ditt virke som advokat så er du jo opptatt av skjema og hjelpe folk og alt sånn. Er det også blitt en bøk rundt forbi frivilligheten at det har blitt så mye skjema at du må ha kål på ting mye mer enn du måtte føre når du kunne føre litt i en ringperm og levere regnskap? Ja, definitivt. Altså, vi ser jo bare det egentlig de rapportene som vi som klubb må sende ifra oss i løpet av et år. Både det som går på økonomi og alle disse tingene her. Tidligere så velgte du gjerne en kasserer som hadde ansvaret for klubbøkonomien. Nå sitter vi og betaler x antall titals hundre tusen til regnskapsførere og revisorer og alt mulig sånn også. Så ja, og det er nok det som gjør at, som jeg sier, en klubb på Eiksens størrelse kan være skremmende for mange, men det burde egentlig ikke være det for de små klubbene og små lag og foreninger som finnes fortsatt rundt, for det er ikke så komplisert, og går en sammen om det og sier, vet du hva, vi får bare se dere ned og finne ut av dette, så går det stort sett greit, altså, det gjør det, men det er nok avskrekkende, det er det nok. Nå går tid og godt i lag her. Jeg tenker dette med du var inne på det, at nå er det gjerne på tid at dere, nå har dere vært lenge, 10 år og vel så det. Men når dere skal liksom ta stafettpinnen videre, hva folk tror dere som sier ja? Nei, hadde jeg visst det, så hadde jeg spurt dem. Ja, det var jo et godt svar, men hvis vi ser litt fremover da, dette, du nevnte den gamle rivaliseringen med Eiger og så videre, og at dere har parkert de, men savner du den rivaliseringen også? Så det skapte jo en egen dynamikk her.
Ja, det gjorde det jo. Altså, det drev jo fram et engasjement rundt akkurat den biten der. Samtidig så hadde nok den også sine usunne sider, som gjorde at han til de kunne rive mer ned enn det han bygde opp, den rivaliseringen. Og jeg tror kanskje det ble en hemsko i en utvikling at det ble så mye fokus på at de andre skulle gjøre det dårligt. Men samtidig så tenker jeg at vi har kommet forbi den plassen der nå. Vi må heller se på hva vi heller drar nytte av hverandre. Og det en ting som jeg egentlig bare må erkjenne, at skal vi klare å komme oss videre, så må vi nok i større grad klare å samarbeide i en by som Egersund om ting enn det vi har gjort frem til nå. En annen ting som man ofte hører fra sidelinjen, i hvert fall når det går dårlig, det jo det, hvorfor det ikke mer lokale spillere, og hvorfor er alle folk og utdannede og så videre. Det jo sånn typisk medgangstankegang, men det også en utfordring for dere nå, føler du? Ja, og det det jo, og det egentlig vanskelig for folk å forstå det, at når folk sier det, ja, men det bare til å slå sammen Eik og Eiger, og så vil dette egentlig fikse seg, så ordner dette seg. Men det er klart det vanskelig å spille med folk som gjerne ikke der. Vi nødt til egentlig til å, for å si det sånn, du god nok, så spiller du. Om du kommer ifra Hafsøyne, Rundevold, eller Golan i Egersund, eller om du kommer ifra Kristiansand, så tenker jeg at det vi ønsker best mulig fotballspillere, og da blir det litt irrelevant hvor de kommer ifra, tenker jeg. Litt til slutt der, så har jeg lyst til å spørre deg litt om naboklubben og forholdet til deg, for en tenker ofte at hver en klubb går på sin haus, som du var inne på her tidligere. Det en jobb dere kunne gjort for å styrke dialogen internt i Dalarna, mener du? Ja, det er klart, vi kunne nok vært flinkere rett og slett å sette dere ned og samles og se hvor trenger en egentlig. Hvor det folk har sine utfordringer henne, og det noe den enkelte klubb kan bidra med for å hjelpe den andre. Og det definitivt noe som, men klart, jeg tror samtidig så har vi jo nesten hver enkelt har nok med sin egen klubbdrift, om man ikke samtidig skal måtte ta opp og si, begynne å ta bekymringene til alle som ligger rundt den i tillegg. Men det å for eksempel ha opprettet et fora der en møttes to eller tre ganger i året, da Dalarna-klubbene setter seg ned og deler erfaringer og tanker, det kunne absolutt vært av interesse. Men det må være av interessen for alle, og alle må se nytten av det. For det nytter ikke at vi bare prøver å komme prakkende på at nå skal vi hjelpe alle dere. Det må være et ønske om et felles luft, rett og slett. Det får være siste ord og en oppfordring til samarbeid, Espen Andersen. Tusen takk for du tok deg tid til Brynepodden, og du som sagt nestleder i Eigersund, og for å si lykke til med fortsettelsen. Tusen hjertelig takk. Brynepoddene.